Alexander Rybak ble I dag tatt imot som en ekte superstjerne. Da han ankom Marriott Hotel 1 time for sent, flokket de ventende aserbajdsjanske jentene seg rundt ham. Det var mye knising og mange store smil. Are you a big fan of Rybak? Yes, I think he has a real nice music. It's a mix of Scandinavian, Slovenian music. It's really great. Have you been a fan of him for a long time? For 3 years. For 3 years since I won the Eurovision Song Contest in Moscow. He had a really great song about love, and it was a mix of so many national sounds in this music. Yeah, that's why I like him. And this is this first CD fairy tale. I like it very much. Samtalene gikk på russisk, og Rybak tok seg god tid til å skrive autografer og stille opp på bilder sammen med fansen. Etterpå satte han seg bak et flygel og spilte Fairytale sammen med de aserbajdsjanske jentene. Okay. Готовы? А потом припев. I kinda like the girl I knew. She was mine and we were sweethearts. That was then, but then it's true. Готовы? Ja, Alexander Rybak, hvordan var det å være i Baku, Aserbajdsjan? Det er deilig. Det er en hel uke i ett land. Perfekt. Og i tillegg så er det Eurovision. Og da blir jeg minnet på at ja, at jeg har vært student og alt sånt her det siste året. Og nå øver jeg jo til eksamen 4-5 timer hver dag, men jeg er også litt glam. Så det er veldig kult. Bak deg her så ser vi masse fans som du har spilt en liten minikonsert for og skrevet autografer for. Hva betyr det for deg å møte så mange som beundrer deg så mye? Akkurat de her er jo veldig ekstra stas å møte, fordi det her er kjernekretsen av, altså, de er veldig sånn pågangsdrivere. Det her er ikke sånn hylende fans som kommer på rød teppe. De er mer de som jobber hjemme med mine releaser av musikkvideoer og sanger og sånn i Aserbajdsjan. Så det var stas å møte de og få snakket ordentlig. Jeg hørte du sa at du kjenner igjen noen av ansiktene. Hvor er det du har møtt eller sett de før? Nei, det er på Facebook. Jeg har en dame som organiserer liksom alle de 400 000 Facebook-fansene mine, og gjennom henne så får jeg vite om mange hva heter det, sånn heltedåder som folk har gjort rundt om i verden. Og mange av de har mast på TV-kanaler sånn, helt til jeg er på første rotasjon overalt liksom. Så det er, uten dem hadde jeg altså det er veldig klisjé å si at uten fansen så hadde jeg ikke, men akkurat uten denne fansen så hadde jeg ikke vært stor i Aserbajdsjan. Så det er jo ok. Hvordan er det å leve med denne berømmelsen? Det er gøy. Det er ingen som tvinger meg å gå på gata her hele tiden. De nærmest tvinger meg til å gå på spa og sove. Det er veldig gøy, og så er det veldig varmt folk. Alle som jobber på hotellet vil meg vel. Greit, det begynner med autografskriving og bilder, men så passer de på, liksom de spør, ok, skal du ha spa, skal du ha lege, skal du ha hva som helst, altså. Så det er veldig spesielt. Føler du deg som en ekte superstjerne, eller? Ja, jeg føler at liksom glam-delen av karrieren min aldri går vekk, så lenge jeg vil fortsette å komme på disse Eurovision-sammenhengene, og det vil jeg, fordi jeg synes det er veldig viktig at jeg ikke blir liksom låst inn i den boblen og dra rundt på eventer og konserter og gjøre mer og mer klassisk, og ikke bare gjøre det, men at jeg får lov til å være litt glam, Alexander også. Er det noen forskjell på den fansen her i Aserbajdsjan enn andre steder i verden? Ja, men generelt den russiskspråklige fansen, og i det hele tatt denne kulturen her, og det er mange russiskspråklige i Tyrkia, i Russland da, selvfølgelig. Det er mye mer lov. Det som er kult er at det er mye mer lov for gutter å være fan enn det er i Skandinavia. Der er det liksom jenter og bestemødre og barn, mens her tør en gutt å si at han er fan av meg. Og det kan hende at det ikke er noe med å tørre. Kanskje jeg ikke har noen guttefans i Norge, men det er bare så deilig
å se et opplyst, skikkelig sånn der bodyguard som sier, kan ikke jeg være så snill få en autograf? Det er gøy. Men må du ha noen sikkerhetsvakter eller noen til å passe på det? Ja, de spurte meg, altså med en gang jeg kom hit, så ble jeg tilbudt en haug med biler og vakter og alt mulig, men jeg vil ikke ha det presset på meg. Jeg tenker, fordi jeg er ikke M&M. Jeg driver ikke og provoserer folk rundt meg, så jeg tror ikke jeg trenger så mange vakter. Det er jo særlig mange barn, og hva skal man med vakter liksom, for å skyve vekk småtater? Det er ikke så gøy, altså. Du skal jo opptre nå på torsdag. Hvordan er det å være en del av Eurovision-sirkuset igjen? Det som er ekstra gøy er jo at jeg var en pådriver for det denne gangen. At jeg sendte en video med det medley jeg gjorde i Norge og Danmark til disse her. Fordi jeg kjenner noen personlig. Og så, ikke at jeg regnet med at de ga meg tommel opp, men de ga meg tommel opp, 2. Og så begynte de å invitere andre artister, og så ble det en egen Eurovision medley av det. Så jeg er veldig stolt av at barnet mitt fikk lov til å leke med andre barn, på en måte. Helt til slutt, Rybak, så skal jo Tooji på scenen også på torsdag og på Fromflis også på fredag. Har du noen råd til han? Du har jo vunnet tidligere. Jeg vil ikke sove godt ut etter seieren. Jeg tror at alle rådene har han inni seg. Han har et godt team, sett på hun. Opplyst, våken, som alltid. Så det jeg tror han må bare følge sin indre stemme, fordi han er en smart fyr. Det er sjelden man ser her i Eurovision.